Og vinner i kategorien kvinnelig artist. Det er Ane Brun. En svært produktiv dame bosatt i Stockholm, selv om hun egentlig er fra Molde og heter Ane Brunvoll. Hun har styrt sin egen karriere helt fra starten, og det har altså nå resultert i hennes første spillehand. Tusen, tusen takk. Jeg tenkte jeg skulle begynne å takke innerste kjernen først, og det er meg selv. Og Katarina Nuttall, min medprodusent, vi har gjort det her sammen. Takk, Katarina. Og om jeg går litt ut fra kjernen, så er det Mikael Gustafsson. Det er masse svensker som jeg trenger ikke nevne i dag, for de ser ikke på NRK likevel. Og fantastiske svensker, må jeg si også. Familien min, alle gode venner som har hørt på meg siden begynnelsen av, når jeg begynte å spille i sofaen hjemme, og bokerne mine, og Bonnier, V2, min distributør. Ja, det er masse folk. Og det er mine records.